Men jeg er jo et politisk menneske, og er politisk aktiv i mitt eget liv, så det går liksom ikke an for meg å skrive en roman som ikke handler om politikk. Alt er politikk i mitt hode. Det var en nysgjerrighet eller en interesse i norske bidrag til kolonihistorien, som man hører så mye om, men veldig lite med fokus på nordmenn sine bidrag der. Da. Så jeg gikk inn i den historien og fant en figur, Engebret Hesselberg, som slo meg så sterkt at jeg følte jeg måtte skrive om han og lære mer om han. Og så ved siden av det så hadde jeg også en tanke om at jeg hadde lyst til å utforske hva det vil si å finnes ikke bare mellom to kulturer, mellom to etnisiteter, som Inge, hovedpersonen, har en mor fra St. Croix i Jomfruøyene og en far fra Norge. Så det var et forsøk på å utforske hva det vil si for et menneske, men også å tenke mer på norske bidrag til kolonihistorien. Jeg tror at romanen og skjønnlitteraturen kanskje generelt har en viktig rolle å spille når man tenker på historie, for akkurat når man tenker på det opprøret blant de slavegjorte, som jeg skriver om i Halt, som skjedde, som det finnes dokumenter på, eller som i alle fall ble slått ned på, som om det var i ferd med å skje. Vi har bare dokumenter fra kolonimakten sitt perspektiv, så det finnes rettsdokumenter i rettsprosessene som skjedde i etterkant, og det finnes også dagbøker fra misjonærer som var på øya samtidig, men ingenting av det gir oss noe innblikk i de slavegjorte som ble henrettet. Jeg har ikke funnet noen ting om de arkivene som finnes, annet enn disse dokumentene som jo selvfølgelig fokuserer på den verste dagen i livet deres. Og som selvfølgelig vi kan stille spørsmål med hvorvidt det er sant, eller om selvfølgelig Engebret Hesselberg hadde mye å vinne på å etablere at det var sant. Så som romanforfatter så har jeg muligheten til å gå litt forbi det da, og prøve å tenke hvem kan disse menneskene ha vært, uten at når jeg går inn i Cudjo og William Davis, som er de hovedpersonene som er slavegjorte i romanen, så går jeg inn og må tenke selv, fordi det finnes så få kilder. Vi vet så alt for lite om de, annet enn at de var svikere, som i etterkant har blitt sett veldig ned på, da, fordi at de var årsaken til at dette slaveopprøret ble funnet ut av. Så det var derfor egentlig jeg tror at der kan skjønnlitteraturen spille en veldig viktig rolle. Og gå lengre enn sakprosaforfatter har muligheten til å gjøre, og ikke skal gjøre, liksom. Ja. Jeg har likt å si at det er en roman om politikk heller enn en politisk roman. Og den eneste grunnen til at jeg sier det, er fordi jeg ikke er helt sikker på om en politisk roman er mulig. Da tenker jeg på en roman som er på en måte et aktivt bidrag til en debatt som vil forandre noe. Om romanen er en sjanger som er best på å analysere og tenke heller enn agere. Men jeg er jo et politisk menneske, og er politisk aktiv i mitt eget liv, så det går liksom ikke an for meg å skrive en roman som ikke handler om politikk. Alt er politikk i mitt hode. Så litt todelt svar på det, tror jeg. Ja. Jeg tror akkurat nå så kjemper vel boken for å overleve. Og jeg tror romanen av natur er en anti-autoritær sjanger, tenker jeg, fordi den tvinger forfatteren til å leve seg inn i veldig mange forskjellige virkeligheter, og den tvinger leseren til å gjøre det samme. Og det er jo en god grunn for at vi skal holde fast på den så hardt vi kan. Men det er jo skummelt der ute. Så ja, det er vanskelig spørsmål, altså. Det er mye man kan si om det. Det er vanskelig. Jeg er en sånn person som planlegger veldig langt fremover. Det skal jeg innrømme. Jeg liker, og jeg dagdrømmer. Det tror jeg mange som skriver gjør. Jeg dagdrømmer, og jeg liker å planlegge. Men jeg har akkurat åpnet meg for å være åpen for veldig mye. Så jeg tror det eneste jeg håper er at jeg om 20-30 år fortsatt har muligheten til å skrive romaner. Det er min bønn. Bortsett fra det så får vi se hva som skjer. Har en egen robotbutler og noe sånt. Ja, Halt handler jo veldig mye om familiedynamikk, og den handler om hvordan
store linjer, sånn som rasisme og kolonihistorie, kan spille inn på de helt små koblingene mellom mennesker, altså en familieenhet. Og hvordan rasismen som mora til Inge møter i Norge påvirker forholdet hennes til datteren. Så absolutt. Det er noe jeg tenker mye på. Ja. Du, jeg synes det er et godt spørsmål. Og min første tanke er at det finnes veldig mange dårlige foreldre i litteraturen og dårlige familiemedlemmer sånn generelt. Finnes det noen som er gode? Peder Jensen i Haiene. Han er ganske omsorgsfull, jeg tror kanskje, ja, noe sånt. Og den andre jeg kom på er faren i The Road fra Cormac McCarthy. Han er relativt omsorgsfull og koselig, men ellers er det jo veldig mye fæle folk. Jeg leste nesten bare skrekk og fantasy frem til jeg ble kanskje 13. Når jeg begynte å åpne meg for andre former for litteratur. Det var spesielt skrekk- og fantasy-avdelingen på Sola bibliotek. Det var bare der jeg var. Og prøvde å lese alt. Det var min sånn ambisjon da. Jeg tror ikke jeg leste alt som var der. Og det tror jeg absolutt former meg som leser. Og når jeg skriver, så har jeg den lille, litt irriterende stemmen i bakhodet. Som liksom, når jeg var liten, så synes jeg at en roman som ikke hadde noe som helst på en måte magi eller altså, noe greier i seg, og på en måte skjønte ikke hvorfor folk gadd å skrive sånn realistisk når du kan finne på hva som helst. Hvorfor ikke en drage? Og nå skriver jo jeg ting som er veldig nært realisme, men jeg prøver å huske på det mens jeg skriver, for jeg føler at til syvende og sist må jeg skrive noe som jeg selv liker å lese. Ja.